Vi er i dag samlet med lydtekniker Thorvald Strippetangens båre. Han var jo en pioner innen lydteknikk, og han var den som organiserte lydarkivet i NRK. La oss gå tilbake i historien, et lite stykke, eller rett og slett et ganske langt stykke, for å få litt mer bakgrunn for Thorvald Strippetangens liv. Der han var svenn og ansatt som hjelpegutt allerede fra 1938. Så kom krigen, og Strippetangen fortsatte videre i NRK. Og for at vi ikke skal trette forsamlingen, så går vi litt fram i tid igjen til 52, der han ble ansatt som lydtekniker. Og den dag i dag er han kanskje den som har vært med NRKs historie og fått